Drama på et dametoalett i New York denne morgenen her i Seinfeld. Og i Sverige i kveld på søsterkanalen Åre. TV3 møter en kar som går 18 000 i minus hver eneste måned i luksusfellen 8:30. Og TV6 hjelper en vettskremt familie i Småland ut av åndens makt en time senere.